Da er vi inn her fra podcaststudiet vårt. Vi har fått pyntet til jul, gløgg i koppen. Jeg står her med kollega Petter Bakken. Petter, du er jo en veldig erfaren rådgiver i finansmarkedet. 2022, har du opplevd et år som har inneholdt mer enn det? Det er vanskelig å sammenligne år til år, men det er klart at 2022 har vært et meget spesielt år. Vi har hatt tøffe forhold i kapitalmarkedene gjennom mesteparten av året. Og det er klart det er inflasjon, renteoppgang, energipriser etc. har vært hovedelementene. Og betydelig nedgang i kapitalmarkedene og aksjemarkedene betyr også betydelig nedgang i aktivitetsnivå innenfor det som jeg driver med, corporate finance rådgivning. Ja, altså aksjeemisjoner, oppkjøp, obligasjonsemisjoner etc. Ja, det er ikke helt svart, men hvis du ser både globalt i Norden og i Norge, så er det betydelig nedgang i kapitalinnhenting, både i obligasjonsmarkedet og i emisjonsmarkedet for egenkapital. Og også innenfor M&A, så det kan kanskje nedgangen der er noe mindre, men i alle elementer er det nedgang i aktivitetsnivå. Ja. Men det er jo ikke helt svart for energi. Oslo Børs er jo faktisk en av de beste børsene i Europa, den beste. Men det skyldes jo en ting, det skyldes jo olje og gass. Ja. Og det har faktisk vært, vi hadde jo en RIG-podcast her for et par uker siden, og der har det jo vært transaksjoner og faktisk en børsintroduksjon da. Absolutt. Olje og gass har kommet tilbake i kapitalmarkedene i år, og har vært ganske stille noen år før det. Men også innenfor renewables og innenfor også visse andre områder, så er det underliggende veldig god aktivitet. Men vi skal huske på at den businessen vi driver, og den forretningsmodellen vi har, den er jo avhengig av at det skjer ting i næringslivet, og at det er aktivitet og positiv underliggende stemning. Og vi er konjunkturutsatt. 2020 og 2021 har jo vært rekordår for vår bransje. Mm. Ikke bare i Norge, men også globalt. Og nå blir det tøffere 2022, tror jeg, for alle aktørene. Men sånn er verden. Det går litt opp og ned, og 2022 er ned. Hva tenker du om 2023 da? Er det vanskelig å si, eller hva tenker du? Det er jo åpenbart vanskelig å si. Og vi går inn i 2023 med spenning, men vi må jo være litt optimister og håpe at ting går bedre utover 2023. Så at det skal skje mye i 2023, det er jeg helt overbevist om. Ja. Om aksjemarkedet skal opp eller ned, eller det kommer sikkert til å være volatilt videre, det tror jeg, men at jeg tror på mer transaksjoner i 2023 enn i 2022. Men du, det er noen som har hatt et helt fantastisk 2022. Det er Arctic-ambassadørene våre. Ja. Kasper Ruud, Mats Zuccarello-Aasen, Erling Braut Haaland. Det er jo et trekløver som det er nesten helt vanvittig å ha på laget. Men du, forklar litt. Hva er bakgrunnen for Arctics engasjement mot denne type idrettsutøvere, og også andre kalle veldedige ting som Arctic har vært engasjert i ganske mange år? Ja, det starter vel kanskje med at toppledelsen har vært sportsinteressert. Det starter kanskje litt der, og så har vi jo gjennom alle år fra starten av Arctic har vi jo støttet lokale idrettslag, vært med å støtte samfunnsorienterte prosjekter. Det har vi gjort i alle år, men så begynte vi med Magnus Carlsen, som du husker, tilbake i, det er vel 12 år siden, hvor vi var med å støtte han i starten, og han var nummer 5 i verden når han kom til oss, og trengte litt mer penger for å få en av verdens beste trenere, slik at han skulle ta steg opp til nummer 1. Det klarte han innen 5 måneder, og har vært der siden, så det ga jo også litt mersmak. Så har vi, når det gjelder Kasper Ruud, så har jo vi støttet han siden han var 15 år, og Zuccarello har vi hatt samarbeid med i noen år, og Erling Haaland i cirka halvannet år. Ja. Og det er klart vi føler at vi som organisasjon da kan lære ganske mye av toppidrettsutøvere, av de som er de beste i verden, eller blir de beste i verden innenfor sin idrett. Det er masse overføringsmuligheter til det vi driver med, så vi lar oss inspirere internt, og så tror jeg det også har en bra markedsføringseffekt for oss eksternt. Og så håper vi også at de ambassadørene våre synes det er litt ålreit å være assosiert med Arctic, og at de også kanskje kan lære litt av oss. Jeg er ikke sikker på om de kan det, men forhåpentligvis så kan de også det. Så vi føler at det har vært et veldig vellykket samarbeid, og ikke minst er det de tre karene vi skal snakke om, de er veldig, veldig solide, ordentlige og bra personer utover det sportslige. Gode forbilder. Gode forbilder, både internt og eksternt.
Men vi støtter jo egentlig ikke bare sånne toppidrettsutøvere. Grorud fotball er også et annet prosjekt. Det har vært TV-serie om det. Fortell litt om det da. Ja, vi støtter, vi har støttet Grorud en del år sammen med vår største aksjonær Trond Moen, som vi har bidratt både med mulighet for kunstgressbane og støttet Grorud i en del år nå. Så det har vært et prosjekt. Vi har også støttet andre lokale lag. Ikke bare innenfor fotball, men innenfor ski og andre, også andre idretter. Og det har vært en del av vårt samfunnsengasjement. Ja, og det gir jo også mye tilbake til oss som jobber her akkurat det. Absolutt, jeg tror folk også internt setter veldig pris da, på den type aktivitet. Ja, men du Peter, du er jo blant de mest sportsinteresserte personene jeg vet av. Og nå har jeg en skikkelig, skikkelig overraskelse til deg. Ok, nå er jeg spent. For på vei inn her nå, skjønner du, er selveste Kasper Ruud på vei inn her nå? Ja, her kommer han. Oi, kommer. Det var litt av en overraskelse. Ja, og ikke nok med det. Jeg har ringt opp til Erling Braut Haaland og Mats Zuccarello Aasen også, så du skal få snakke med dem også. Runar, du leverer i dag. Ja, i dag er jeg stor form. Ser du nå? Yes, han kommer jo. Kom inn. Hei, Kasper. Kasper. Hei, god dag, god dag. Hei, hallo. Hei, kommer innom til oss. God jul. Hei, ja, god jul. Rett fra Gardermoen. Rett fra Gardermoen, ja. 10 minutter, stopp hos oss. Ja, det blir bra det. Fantastisk, ja. Petter, skjønner, han var ikke helt klar at du skulle komme, så han er litt sjokkert her nå. Dette var veldig overraskende, men desto hyggeligere. Ja, det er bra det. Det er bra å finne tid til Arctic før julen braker løs. Ja, skal du slappe av og få ferie litt, eller blir det hardtrening? Jeg har vært litt på ferie, litt sånn midten av desember var det jeg fikk i år, og så får jeg med meg de viktigste dagene, som jeg har bursdag 22, og så julaften og 25, da. Det er jo de tre dagene som er på en måte viktigst, med litt middager og sånn, og så reiser vi av gårde 26 igjen. Så jeg får med meg det viktigste, og litt gaver og sånn, og så er det av gårde, så ikke noe sånn, ikke noe julefeiring egentlig på min del, annet enn det. Nei. Men Kasper, når vi har deg i studio her, så må vi jo stille litt spørsmål til deg. Og ja, vi har jo samarbeidet med deg siden du var 15 år. Ja. Og det har vært en fantastisk reise. Og du, den gangen så trodde du hadde som målsetning at du skulle bli best i verden. Og jeg tror kanskje vi trodde at det var helt realistisk. Men nå står vi her hvor du har hatt en fantastisk sesong. Vært i 2 Grand Slam-finaler. Ja. Er ranket nummer 3, ja, på rankingen. Ja. Og kan du bare si litt om den reisen du har vært gjennom? Jeg skjønner at det kan du bruke lang tid på, men noen ord. Ja da, nei, det har vært selvfølgelig de siste 12 månedene har vært det aller morsomste og mest spennende, men det har vært en lang reise på 7-8 år da, med dere på laget. Og jeg husker det var gøy å få lov til å være med på, eller å ha dere som sponsor. Dere sponset Magnus Carlsen på den tiden, og han var jo en av Norges største, og er jo fortsatt en av Norges største idrettsutøvere. Så det var hyggelig å vite at dere og Mats og alle andre hadde troen. Og så var det veldig litt som du sa, jeg hadde satt meg litt hårete mål med, var ute tidlig og sa at jeg ønsket å skulle prøve å bli best i verden. Og det var nok sikkert flere på huset her og mange rundt i Norge som tenkte at hva er det han, lille gutten, tror han skal gjøre her i livet, og nå må han roe seg ned. Og det har jeg heldigvis kanskje klart å overbevise om at kanskje ikke var så urealistisk likevel. Jeg har ikke klart å oppnå det, men jeg var nærme i år, og det gir en motivasjon og en ønske om å klare å få det til enda større enn jeg hadde for et års tid siden. Og jeg vet at jeg var så nærme i år, så håper at neste år kan bli like så spennende, og kanskje enda mer hvis man har fortsetter den reisen jeg har vært på de siste årene. Det er også nærliggende at vi må spørre litt om fremtiden. Vi kommer nå inn i 2023, vi er snart nyttårsaften. Mm-hmm. Og du starter i Australia med en gang. Mm-hmm. Hvor er det du skal forbedre deg hen? På hvilke elementer skal du forbedre deg i 2023? Nei, det er vel flere ting som kan forbedres, absolutt. Det er og det er jeg glad for også, at man ikke føler at man er utlært eller har nådd sitt toppnivå i en alder av 23. Nå fyller jeg 24 om noen dager, og så det er mange ting i spillet som kan bli bedre. Jeg kan bli sterkere, raskere, bedre backhand, bedre på nett. Altså, det er flere ting jeg føler i hvert fall kan bli bedre. Jeg kan få en bedre forhånd også, selv om det er kanskje det største våpenet mitt, så kan man alltid utvikle seg litt og litt, og det
har jeg lært av å se på spillere som Nadal, Djokovic, som har, og Federer ikke minst, som har vunnet alt som er, men likevel så kommer de på trening nesten hver dag og prøver å føle at de kan bli bedre, da. Så det har vært motiverende å se på. Men er målsetningen din å vinne spesielle turneringer, øke, eller gå opp på rankingen, eller er det egentlig å få bedre spillet ditt, og så kommer egentlig resultatene kanskje av seg selv? Det er nok litt mer det siste, ja. Det er vanskelig å si... Jeg har akkurat den turneringen som et mål om å vinne, eller i hvert fall for neste sesong. Men selvfølgelig, det er vel alltid en drøm der oppe om å prøve å vinne Grand Slam. Og det har vel egentlig ikke så veldig mye å si hvilken det eventuelt skulle vært. I år har jeg fått smake på to finaler, og den andre var litt nærmere enn den første. Men jeg tror nok sånn, innerst inne fra min første minne fra tennis er å se Nadal vinne Roland Garros på TV. Og så tenkte jeg at jeg har også lyst til å spille på TV en gang. Og det har jeg vel fått til, for jeg spiller stort sett på TV nå. Men jeg har ikke fått til kanskje den ultimate drømmen å vinne en Grand Slam, da. Så jeg skal ikke gå her og si at det er på en måte målet og det jeg forventer å gjøre neste år. Men jeg håper at spillet kan forbedre seg, og om man får en ny sjanse til å spille en ny stor finale, så håper jeg at jeg kan ha lært litt fra det jeg ikke fikk til i år. Du har i hvert fall vært veldig inspirerende for alle oss i Arctic gjennom året. Takk. Og se den veien du har utviklet deg på, ikke bare som tennisspiller, men også som person. Så setter takk. Vi utrolig pris på deg. Så vi ønsker deg god jul takk. Og alt det beste for det nye året. Men nå har vi også du, fått Peter, ja, nå vi har, vi, fått, nå har vi fått med oss, fått med oss Mats fra direkte fra USA her også. Hei Mats, kan du se oss? Ja, ja. Hei, Halla. For dere får jo tid til å møtes så ofte, så her har vi muligheten til å ønske hverandre god jul. Ja, god jul, og grattis med, var det hat-trick her forleden, var det ikke det? Jo, det er ikke hver dag, så det var det. Men Mats, du er jo litt lenger borte sånn fysisk i USA, så kan du oppsummere ditt år litt grann, hva vi får med deg. Vi får med oss litt scoringer og assister og sånt, men med dine ord, hvordan du har følt dette året har vært? Nei... Det har gått greit, det. Det er alltid hyggelig å bidra når laget vinner, men vi har ikke vært så gode som vi skulle håpe vi var. Vi startet litt dårlig og tatt litt flere enn det man håpet på, men sånn er det jo. Man spiller jo ganske tett kamper, så man kan ikke være på hele tiden. Du spiller jo flere kamper enn meg, til og med, i løpet av et år, så det er jo... Jeg kjenner jo på det selv, sånn... I år har jeg vel spilt rundt 75-76 kamper, men dere er jo vel så det også, så det må være helt latterlig tøft i tider. Ja, men du løper vel mer enn meg. Jeg er 35 år, så jeg jukser overalt. Så jeg sparer bare krefter der jeg kan. Ja. Nei, det er veldig kult å følge med på Kasper. Kasper har jo vært faktisk, han er jo Tampa-fan, ja. Som vi egentlig ikke prater om så høyt her nå, men han har vært i Tampa faktisk, møtte han der, så det er veldig kult. Så jeg har fått spille litt tennis med han og følger jo med på hele tiden alle kampene og hvordan det går, og de kampene jeg får sett prøver jeg å se, så jeg synes det er utrolig gøy og følge med på han, og det er utrolig stort at vi har en i verdenstoppen i tennis. Så det er det eneste jeg angrer på, er at jeg ikke har fått vært i US Open og sett den. Så, men det skal jeg få til. Ja. Du skulle spilt i Rangers i år, det hadde vært gøy. Ja, jeg vet det. Da kunne du kommet på hver match. men Kasper, når vi hører at dere da har spilt tennis mot hverandre i Tampa i år, da må vi høre litt hvordan var nivået til Mats i tennis? Vi har slått litt hjemme noen ganger når vi har møttes, så det er ikke noe sånn at han ringer meg og spør, du skal ikke ha en match. Jeg trenger litt motstand. Det er ikke der vi er. Han er, men Mats har balltalent, han er rask da, kjapp, og jeg vet at hockeygutta er jo liksom ganske, Jon er jo på tennisen da, og har skjønt at han utfordrer mye av de andre hockeygutta, så det er litt balltalent i disse hockeyspillere nå, det kan man trygt si. Mats, litt, hvis du retter blikket litt fremover, 2023, hva er ønskelisten din for 2023? Hva er målsetningen, hvordan går livet videre i 2023? Nei, jeg har ikke så mye målsetninger egentlig. Sånn, når man blir litt eldre, så skjønner man det at målsetninger er
man kan ha dem inni seg, hva man håper og hva man, men man vil jo bare forbedre seg hver dag. Det er vel egentlig det. Prøve å oppnå, altså klart alle vil jo vinne Stanley Cup, men man må jo også se på hvordan lag man har, hvordan andre lag er og sånne ting. Men målet er selvfølgelig alltid for alle idrettsutøvere er å vinne det man deltar i. Det er ikke noe hemmelighet det. Så får være å vinne, og så får vi se hvordan det går. Det er vanskelig det. Mats, vi må snakke litt om stiftelsen din, Zuccarello-stiftelsen. Kan du si litt grann om den? Det er jo også noe Arctic prøver å bidra litt med og hjelpe til med. Kan du si litt grann om mer til lytterne våre og seerne våre, hva du gjør der? Ja, altså, nå har det jo vært noen tøffe år, og ikke minst før det også, men spesielt nå med covid, hvor det er utfordringer i samfunnet, og da er jo vi som idrettsutøvere og glad i idretten, og idretten har skjepet oss, gitt oss vennskap for livet og sånne ting, og at det er barn rundt opp i Norge som ikke har mulighet til å delta på idrett, det synes jeg er veldig trist, og det vet jeg at Kasper også er enig i, og han har vært med og bidratt veldig med stiftelsen, noe som man setter pris på, og det gjør at man synes det er givende, og altså ikke minst barna, men at når du ser at de andre store idrettsutøverne i Norge også er med og bidrar og gir ting og synes at det er en god ting, da vet man at de har de rette verdiene på sin side, og at vi tenker veldig likt da, så prøve å hjelpe at alle skal. Det er ikke for å skape idrettsutøver, det er vel mer for å skape vennskap, sosial omgang og gi gode opplevelser, som jeg mener at vi som er så heldige å leve drømmen vår skal få muligheten til å, at andre skal få muligheten til det. Det er noen som drømmen deres er bare å spille på et lag og kunne drive med idrett på daglig basis, og da synes jeg at vi kan være forbilder på mye, men akkurat der synes jeg er viktig for barn og unge og at alle skal få være med og delta. Så der synes jeg veldig glad for at Arctic og Kasper og alle dere er med, og det setter jeg veldig pris på. Ja, og det kan jeg bare si en ting, enn det dere har skapt i år. Det har gjort nordmenn så ufattelig stolt, og så veldig mange barn som har fått dere som forbilder, som opplever sine første tenniskamper og sånne ting, ser på TV-en, blir inspirert og kommer til å åpentligvis drive med idrett og bli utviklet som gode mennesker i årene fremover. Det er helt vanvittig det dere har både fått til selv, men også hva dere bidrar til samfunnet for øvrig. Takk. Det er vel litt som Mats sier, at det er som barn, husker jeg i hvert fall, at det var veldig gøy å på en måte føle at man hørte til et eller annet, om det var fotballtrening eller tennistrening eller whatever, bare at du liksom er med de andre barna og leker eller ja, hører til et lag da, som er veldig givende. Så det er vel litt det Mats er inne på, at han prøver å hjelpe til med, selv om det ikke blir noe, alle kan ikke bli nummer 1 eller nummer 5 i verden som prøver, men bare å ha glede av idrett som barn er, hadde i hvert fall jeg og sikkert Mats også veldig mye glede av som ung. Og nå skal du bli Netflix-stjerne også, Kasper. Ja, det er, skjer mye greier om dagen. Det er, nå blir det TV-serie også, så det er ikke på hver episode, men en episode blir det i hvert fall, har jeg hørt. Så det kan bli interessant å se om de lager det bra, eller om de skal oppdikte mye drama som de har gjort i andre serier til tider. Men jeg håper det blir bra. Jeg er spennende på om du har på den Arctic-capsen da. For det er veldig... Den er Hilde streng på, så den har jeg på hvert eneste intervju, så det er ikke noe å lure på. Altså, dere aner ikke hvor mange forespørsler vi har fått fra hele verden om dere capsene, særlig etter US Open. Da. Det har kommet fra Australia og Japan og Grønland og overalt. Det er bra. Business deal, Kasper og jeg og Erling tar bare 35%, så kan vi sende det selv rundt om i verden. Ja. Vi skal ta opp det på neste ledermøte, om det kan være en business proposal.
Men du Kasper, du har det travelt, så jeg sier tusen takk til deg. Du skal videre. God jul da. Like måte. Takk. Takk for en god jul. Ja, det gjør vi. Men du Petter, da har jeg prøvd å ringte opp Erling borte i Manchester. Jeg vet ikke om vi har fått den med oss her. Jeg er her, jeg, ja. Der er du, Erling. Hei. Hei, Erling. Hyggelig å se deg. Du, har du... Nå har vi lager podcast, Erling, så vi har hatt snakket litt med Mats Zuccarello og Kasper Ruud som har vært inne i studio her, og så vi har liksom et sånt innslag med våre sportsambassadører. Så veldig hyggelig å se deg. Vi må jo spørre deg, vi skal spørre deg litt om året og litt om hva du ønsker for 2023 og sånt, men vi kan jo bare spørre litt. Nå har det vært en pause, VM-pause. Har du fått trent og bygget deg bra opp nå til de fyre løs igjen rundt jul? Ja, jeg har vært i Spania og nødde sol og der. Jeg har trent litt og sånn, og så jeg slapp av selvfølgelig litt. Jeg tror det er viktig det også i pausa når du har anledning til å slappe av. Og så ellers jeg sitter med i fotball, VM, sitter hver kamp tror jeg, så jeg sitter med i fotball og slapp av og trent litt også, så det har vært en fin ferie. Har det vært litt surt å se VM og ikke være med? Ja, det er det. Jeg skulle ønske jeg spilte det. Jeg skulle ønske jeg, når du ser på andre skåret mål i VM og sånt, skulle jeg ønske at jeg var der og spilte. Men det er ikke sånn det er nå, så da tenkte jeg at da må jeg bare utnytte tid og ferien så best som mulig og se på det på en positiv måte, at jeg kan lade batteri og rett og slett gjør meg litt ekstra klar til ligaen starter opp igjen. Det går jo mot slutten av året, Erling. Dette har vært et begivenhetsrikt år for deg. Er det noe du vil trekke fram fra året som har vært høydepunkter eller annet du vil trekke fram fra 2022? Om jeg skal ta en ting fram, jeg tror jeg må ta hat-trick mot Manu igjen nå. Første Manchester Derby og sånn, og skåre hat-trick der, det var ikke feil det, så jeg tror jeg må trekke det litt ekstra fram. Ikke værlig. Erling, nå har vi med oss fra USA Mats Zuccarello Aasen også. Han har også lyst til at han slår med en prat her. Mats, er du med? Hallo. Hei, Mats. Halla. Jeg er United-fan, altså. Det er jo ikke... Enda bedre. Men det er faktisk en som det er greit skåre hat-trick mot United, og det er Erling, så... Det var faktisk greit for meg å se, for jeg hadde cappet han på fantasy også, så det var greit. Selvfølgelig. Men Erling, vi går inn i 2023, og ja, er det noen målsetninger eller det du har lyst til å oppnå, eller forventninger til det neste året som du kan dele med lytterne og seerne våre? Jeg tror jeg bare skal fortsette sånn jeg slapp det. Om jeg kan ha kun ett mål, så er det å være skadefri. Klarer jeg å være skadefri, så vet jeg at jeg kommer til å levere, og da målet, om jeg skal ta en ting, så er det å være skadefri, rett og slett. Så er jo kampprogrammet, det er jo alltid tett. Det er litt annerledes i år på grunn av VM, men det er tett kampprogram rundt jul og nyttår. Får du tid til noe julefeiring? Ja, jeg etter trening på julaften så reiser jeg rett hjem til Bryne, hjem til familien, så jeg får akkurat litt tid til å feire jul hjemme på Bryne. Så dette der, Mats, får du noen fridager du? Det var masse kamper i jula du også. Noen tre dager fri, så det er heldig der, så har jeg litt sånn familie på besøk, og så skal jeg få litt norsk juleribb og litt medisterkaker og litt god mat, så det skal bli deilig. Da Erling, vi synes jo dette året har vært fantastisk å følge med på utviklingen din, og prøve å være litt tett på, og vi gleder oss, og vi takker for samarbeidet med deg og med Mats gjennom året 2022. Så gleder vi oss til 2023. Det blir masse nye muligheter, utfordringer, gleder og sorger. Og sånn er jo idretten. Det går en del opp, og så går det kanskje litt ned. For dere har det gått utrolig bra i 2022. Bedre enn aksjemarkedene. Så vi håper at de blir litt bedre neste år. Så vi ønsker dere all mulig lykke videre på ferden.
Ja, og det Man U, Manchester City 14. januar, Mats. Jeg vet ikke, men du kan jo håpe på hat-trick med en 4-3. Det er ikke, det er faktisk sånn at nå off the record så håper jeg jo selvfølgelig at City vinner hvis ikke United kan vinne. Sånn er det bare. Det er, vi er patrioter i Norge, og når vi har en verdensstjerne som leverer på høyeste nivå, så er det ikke noe annet enn å heie på dem. Så det gleder meg faktisk at ja, han, du har gjort det så bra, og det er utrolig kult å følge med. Så fortsett, kjør på, håper jeg også håper det er skadefri 2023. Vi trenger å se mer, så trenger vi. Målet mitt, det er VM i USA og Kanada i 2026, når jeg kan sitte på triv der i en Arctic Caps og se på Erling score hat-trick mot Brasil, da er jeg fornøyd. Så da skal vi gjøre det, Peter. Vi rønner på det. Erling, det hørtes ut som en bra inspirasjon, det der. Ja, jeg liker den planen der. Jeg skal si alt innenfor å klare å få det til. Selvfølgelig, det er et stort mål å en gang spille VM, og i 2026 er et realistisk mål. Skal jeg være ærlig for Norge. Og spilt VM en gang, det var helt fantastisk, og spesielt kult da i gjort og borte i USA. Det tror jeg hadde vært kult. Hey gutta, på vegne av alle oss her i Arctic, vi er så utrolig stolt av å ha det samarbeidet vi har med dere. Dere inspirerer oss alle hver dag. God jul, dere, og familien deres. God jul til både til dere to. Vi har hatt Kasper inne i studio her. Vi følger tett med. Vi heier på dere. God jul til dere og familiene, og så møtes vi i 2023. Vi ser frem til det. Takk. God jul til dere også. God jul, gutta. Ja. God jul, gutta. Var ikke det en bra avslutning da, Peter? Jo, det var kjempeartig å snakke med disse tre fantastiske ambassadørene våre. Det var en opptur. Ja, jeg visste du kom til å like det, skjønner du. Ja. Men hva skal vi si da? Da må vi avslutte med å si god jul til alle våre lyttere og til alle kundene våre. Ja, det synes jeg absolutt vi skal ha en nytt anledning til. Vi ønsker våre kunder og forbindelser en riktig god jul og et godt 2023. Satser vi på et litt bedre finansmarked, så takker vi for den støtten kundene våre har gitt oss gjennom året i år. Og jeg håper å se dere tilbake i 2023. Ja, Arctic-podden, vi kommer tilbake rett over nyttår. God jul! God jul!